Wie Wegen slut. Vis, o menneske, det blir du først, når du hinner til det aftonsvale, høyders topp, der jorden overskåde. Konung, vend deg om vid vegens slut. Hvila der en stund, og se tilbake. Alt forklares der, og alt forsonet. Og din ungdoms riken hegra åter, strødda enn med ljus og morgondag.